Ja, godtfolk. Godtfolk, kjære venner. Det en stor glede og stor ære noen gang å ønske velkommen til helsedebatt under Arendalsuka. Helse i ulike fasetter har vi hatt på tema helt siden Arendalsuka ble startet. Og til vår store glede det alltid stor interesse rundt disse debattene. Og det selvfølgelig fordi at helse et av de viktigste temaene i vårt liv, og et av de viktigste temaene i politikkens liv og i fagfolkens liv. Som dere ser så har vi kalt dette helse for en vei pris, og det fordi at det mange etiske og vanskelige økonomiske dilemmaer som selvfølgelig helsevesenet og politikerne inne i. Og de skal man debattere og samtale om i denne debatten. Arendalsuka jo en arena, et dansegulv som vi sier, for mange ulike aktører, og vi veldig stolt av at det så mange som deltar under Arendalsuka i år. Det 1100 arrangement, det 550 ulike organisasjoner eller bedrifter som har møter under Arendalsuka. Og vi tror nå at det faktisk så mye som 100 000 mennesker som besøker oss i løpet av denne uka, hvilket jo formidabelt for denne lille, blie sørlandsbyen. Men nok en gang, velkommen alle sammen. Tusen takk for dere deltar. Håper dere litt klokere når dere går ut enn når dere kom inn. Og det en stor glede å ønske velkommen til dagens programleder, Ida Halvorsen fra Nasjonen. Vær så god, Ida. Tusen takk. Velkommen alle sammen. Moderne helse handler om forskning i verdensklasse. Det handler om en rivende medisinsk-teknologisk utvikling, en global industri i en av verdens mest lukrative bransjer. Det handler om gigantiske gjennombrudd og fiaskoer i milliardklassen. Det involverer hard politisk kamp, en stor grad av hemmelighold og noen er umulige dilemmaer for leger, for sykehus, for byråkrater, for politikere. Noen kaller det et svarteperspill, men egentlig handler det vel om frykten for å dø. Og håpet vi alle har om å leve lengre, friskere og bedre liv. Velkommen til debatten Frisk for enhver pris, eller Helse for enhver pris. Mitt navn Irene Halvorsen, jeg sjefredaktør i Avisa Nasjonen, og jeg skal lose oss gjennom denne debatten. Det blir ingen enkel oppgave, for vi har et meget kompetent panel med oss av dyktige og talesterke personer. Og jeg ber dere ta vel imot helsepolitisk talsperson for Arbeiderpartiet, Ingvild Kjerkol, nestleder. Nestleder i Stortingets helse- og omsorgskomité, Kjersti Toppe fra Senterpartiet. Lise Lerman, mor til SMA-pasient og jurist. Helseminister Bent Høie fra Høyre. Anne-Lise Ryhl, leder i Kreftforeningen. Carita Bekkemellem, administrerende direktør i legemiddelindustrien. Og sist men ikke minst, Øystein Mæland, direktør ved Akershus Universitetssykehus. I 2017 og 2018 så ble det norske folk kjent med den sjeldne sykdommen spinal muskelatrofi, SMA. Og inntil ganske nylig så fantes det ingen behandling. De fleste barn døde før de ble 2 år gamle. Så fikk selskapet Biogen godkjent en revolusjonerende medisin, Spinraza, som ble godkjent i Norge etter lang kamp i februar 2018, men bare for pasienter under 18 år. Lise Lerman, du mamma til Leander. Han 11 år. Når forstod du at han var alvorlig syk, og hvordan artet det seg? Ja, Leander har den type 3 av sykdommen som noe mildere, så den går kun på ben, armer og mavemuskulatur. Så da kan du gjerne gå litt før du gradvis mister da funksjonene. Så har du de verre typene, altså type 1 der du dør innen et par år, og type 2 der du kan leve opp til voksen alder.
men der du gjerne bruker respirator og har problemer med å spise og selvfølgelig ikke har noe særlig muskulatur i kroppen, men du kan ha fingrene i behold, og vi ser mange som gjør en kjempegod jobb som bare har fingrene i behold, jobber fullt, og mange hverdagshelter med type 2 som unge voksne også. Hvordan går det med Leander nå? Leander blitt bedre. Han var så heldig å få den medisinen, og han har fått ladningsdosene nå. Så han har gått opp 4 poeng på muskelstyrkeskalaen og går fortere i rullator. Han har brukt rullestol lenge, så han merkbart bedre og har mye energi og klarer ting selv. Så nå kan vi snart... Han bekymret nå for at vi snart må si opp assistenten. Spinraza en av verdens dyreste medisiner, og hver behandling koster nær 1 million kroner. Og sånn det med mange gjennombruddsmedisiner. Forstår du at det ikke nødvendigvis penger til alle lidelser og alle som lider? Ja, først kan jeg si at den prisen litt blåst opp, da, for den er ikke 1 million, den kanskje mer som 600 000, så det blir kanskje 1,8 millioner i året for medisinen for 3 doser. Så den litt blåst opp, den 7 millioner som stod i innledningen her. Men jeg forstår at man må prioritere, men det er viktig, synes jeg, at man har hele bildet når man skal prioritere, at man også ser på de besparelsene som samfunnet har ved å få en friskere befolkning. Og det la vi merke at ikke var gjort i vår sak. Her la man ikke vekt på for eksempel det med assistanse. At man kunne altså slippe 1,5 millioner i assistanse samtidig hvis man gikk på denne medisinen, så det ble nærmest et nullsumspill. Og bare det å kutte ut nattevakt for de som har 24 timer i døgnet, det vil også beløpe seg til 1,5 millioner som staten sparer. Så derfor synes jeg man skal få det et litt annet bilde. Jeg synes det blir feilrepresentert, og jeg synes holdningen var i begynnelsen at man ikke ønsket å si ja. I stedet for å kaste seg inn i forhandlingene tidlig, som jeg mener man må gå inn på et langt tidligere stadium og begynne å forhandle med disse ofte globale selskapene. Helseminister Høie, dette den vanskeligste saken du har hatt eller strengt at ikke har hatt på ditt bord, siden vi har lagd strukturer for at du ikke skal få det på ditt bord? Ja, det er riktig at det ikke er på mitt bord, men det er likevel mitt ansvar. Og derfor er det disse sakene de vanskeligste sakene, og ikke minst møte med dere som foreldre og de pasientene som har et veldig sterkt ønske om å få prøve en ny medisin, men der enten effekten ikke er godt nok dokumentert, eller den prisen som kreves er så høy at den ikke enda har kunnet sagt ja. Så det er veldig, veldig vanskelig. I denne saken her så var det jo enighet om at, i fagmiljøet om at den ønskte å ta i bruk dette legemiddelet. Og en var også veldig tidlig ute. En brukte det oppdraget som jeg ga i fjor om at den kunne starte metodevurdering parallelt med metodevurderingen i Europa. Men utfordringen var at legemiddelfirmaet som produserte ikke leverte dokumentasjon for flere måneder senere, og vi kom egentlig aldri tidlig nok i gang med forhandlingene. Så var det jo da uenighet også, selvfølgelig, fordi en her hadde en stor avstand når det gjaldt pris. Men i Norge så har vi jo valgt å ha et system der vi politisk bestemmer prioriteringskriteriene. Og da ser vi på alvorlighet av sykdommen, vi ser på nytten av behandlingen, og så ser vi på kostnaden. Og til større nytte, til større alvorlighet, og til lavere kostnad, det høyere prioritet. Og så har man også sagt at sånn som for den pasientgruppen det her snakker om, hvis det er veldig få pasienter, og det ikke finnes noen annen type behandling, så aksepterer man både en høyere pris og en lavere dokumentert effekt. Så dette var en høy prioritet å få tatt i bruk denne. Jeg er veldig glad for at den nå har fått tatt den i bruk for barn og unge i Norge. Kan jeg bare få spørre deg, for jeg synes at Lehrmann også peker på et viktig poeng når han sier at en ting er liksom kost-nytte-vurderingen av medisinen per se, men nettopp denne vurderingen av den samfunnsøkonomiske gevinsten eller kostnaden må jo være veldig relevant, selv om det går fra forskjellige budsjettposter. Ja, og det blir vel, jeg skal ikke gå inn på det tekniske i dette, men den type effekt ligger nettopp inne i dagens prioriteringskriterier. Sånn at det er noe av det, den vurderingen som vi gjør, men så er ikke dette, heldigvis så har vi ikke noe et system som sier at vi lager et regnestykke, og så får vi et svar ned, altså det gir et svar. Til slutt så er det en konkret og
både en faglig og på en måte helhetsvurdering. Så ligger, vi kan aldri la prioritering bare bli et enkelt regnestykke, men i det regnestykket som legges til grunn som en helhetsvurdering, så tar han også innover seg den type effekter. Carita Bekkmellem, du direktør i legemiddelindustrien og representerer jo den bransjen som er helt i verdensklasse, men som også tjener veldig, veldig store penger. Hvorfor må disse medisinene være så dyre? Denne enkeltsaken viser jo det fantastiske for pasientene og befolkningen vår. Det er jo at vi har en legemiddelindustri som forsker og utvikler ny behandling som gjør det at vi kan nettopp hjelpe pasientgrupper som i dag ikke får nødvendig hjelp. Og denne enkeltsaken har jo vist da, at i vårt gode samfunn i Norge så er det jo kanskje slik at vi er under en så sterk utvikling i forhold til endringene som skjer teknologisk, på diagnostikk og ikke minst på genetikk, som gjør det at vi er nødt til å se på ting på en ny måte. Og når det gjelder dokumentasjon av legemidler så har det jo vært slik at det har vært store pasientgrupper som har gått inn i studier som gjør at du kunne ha dokumentert effekt. Og det nye nå med mange av de persontilpassede medisinene som vil komme, det er jo det at du vil ha et mye mer marginalt bilde og gjøre vurderinger utifra, sånn at det er et veldig sånn systemskifte som hele Europa vil komme til å stå opp i. Og så er det jo helt riktig, som det blir sagt her, at det er noen samfunnskostnader med det. Og tall fra helsedirektoratet viser jo blant annet at vi klarte å få ned utgiftene til sykdom, så hadde vi kommet til å spart 1700 milliarder. Sånn at jeg tror at vi er nødt til å ta denne debatten litt sånn overordnet, litt langsiktig, og se på den enorme gevinsten vi har, at vi har, ja, en kommersiell industri, vi er på børs, vi er nødt til å hente inn kapital, vi har mange gode norske oppstartsselskap som har forsket 10 år uten å få inntekter, de betaler skatt, de betaler lønninger, de har driftsutgifter til sin virksomhet, og det er klart at du kan ikke drive dette her med å gå til Bent Høie og si du går til Siv Jensen og skaffer oss mer penger, sånn at dette her er jo på mange måter den gode modellen i en blandingsøkonomi som er jo skjer egentlig på helsefeltet. Og så tror jeg det at det vi kanskje har sletet litt med Norge, det er det at legemiddelområdet, mener jeg da, ikke har vært en viktig del av norsk helsepolitikk. Og det har den faktisk blitt nå, gjennom at vi har fått enkeltsaker, ja, vi som industri blir utfordret, og det blir jammende myndighetene også. Så jeg tror liksom det at vi vil klare å håndtere dette her, med at vi får til mer partnerskap, mer dialog, og at Bent Høie tar ansvar for at fagmyndighetene våre er i stand til å levere analyser basert på den nye virkeligheten som vil komme. Men Øystein Mæland, du satt jo i det siste av flere prioriteringsutvalg som vi har hatt, nemlig Norheim-utvalget, og du står jo som direktør ved Akershus Universitetssykehus i disse beslutningene daglig, og i de avveiningene. Er dette det beste systemet vi tross alt kan ha? Det kan man alltid diskutere, men vi har et system som sikrer at vi gjør vurderinger etter de prinsippene som politikerne har bestemt. Og det er jo også sånn i Norge at vi har jobbet med prioriteringsdiskusjoner gjennom lang tid. Jeg tror nesten Norge er et foregangsland i forhold til å jobbe med prioriteringen. Vi har hatt lønning 1, lønning 2 og nå Norheim for et par år siden, som har vært grunnlag for omfattende politisk behandling, diskusjoner i Stortinget og beslutninger. Og hvor jo noe av det viktigste, det er jo ikke sånn at den ene utredningen er vesensforskjellig fra den andre, at disse bygger jo på hverandre og forsøker å ta opp ny utvikling underveis. Og det er jo sånn at et viktig prinsipp som går igjen, det er jo dette at vi skal ha åpenhet rundt disse diskusjonene. Det skal være åpenhet, og vi skal bygge på noen av de grunnleggende prinsippene som gjelder for norsk helsetjeneste, som dreier seg om likebehandling, dreier seg om rettferdighet, dreier seg om at bygge på at vi har et universelt system i Norge hvor alle er forsikret gjennom skatteseddelen, altså at individuell formue eller inntekt er uinteressant i den sammenhengen. Og sånn er det på papiret, men det er jo ikke helt sånn. Nei, men den gjenspeiler jo det store ambisjonsnivå som det er tverrpolitisk enighet om når det gjelder helsevesen i Norge.
Hvis jeg bare jeg ser at det vil Kjerkol gjerne inn på, men jeg vil gjerne også dvele litt med dette du sier med åpenhet og transparens, fordi det er jo opplagt et mål, men akkurat når det gjelder legemidler og innføringen av nye, så er det jo nok så stor grad av hemmelighold, ikke minst på priser. Det er noe du reagerer kraftig på, Kjersti Toppe. Ja, det er det. Nå tar jo denne debatten utgangspunkt i dette legemiddelet, som du refererte til, som er nå heldigvis blitt tilgjengelig for de pasientene opp til 18 år. Men altså, vi er jo samlet her i Arendal med full kinosal og et bredt panel, og skal diskutere et legemiddel som egentlig ingen vet prisen på. Og det synes jeg er et så stort paradoks, at når det er så vesentlig hva prisen er, at ingen skal vite den, fordi at Stortinget har tillatt at legemiddelpris skal være hemmelig, unntatt offentligheten. Det mener jeg at helsevesenet, altså det strider mot et prinsipp som vårt offentlige helsevesen bygger på. Åpenhet, innsyn og det å skape legitimitet til de beslutningene som blir gjort da i beslutningsforum. Jeg er helt klar på at dette må endres. Det ble sagt at vi måtte ha hemmelighold fordi at da skulle vi få billigere medisin. Nå kommer det jo frem at det nærmeste motsatte som skjer når en praktiserer hemmelighold. Når det går så langt at også leger ikke får lov å, altså de får lov å vite prisen, men får ikke lov til å si den til pasientene sine, så vil jeg kalle det et absurd system. Vi kan ikke ha det sånn i norsk helsevesen. Så jeg reagerer altså kraftig på at dette er tillatt. Jeg respekterer og mener det behov for et beslutningsforum i en annen form, men det hemmeligholdet gjør også at det som, hvis vi leser beslutningsforum, så er det hemmelig møte, det er sladder stort sett det mest vesentlige i saksdokumentene, og det gjør at en får ikke samme tilliten ute når en for eksempel får et avslag, som det også skjer. Så det er en uting som gjør at en ikke får den legitimiteten som beslutning og prioriteringer bygger på. Det er replikk til Bekkemellom, og så skal vi til Kjerkol. Det er jo ikke noe nytt i helsetjenesten vår at det er forhandlinger med staten og konfidensialitet. Det gjelder for flere grupper enn legemidler. Det gjelder på laboratorieutstyr også. Det som er faktisk det nye, og da må jeg nesten forsvare statsråden før han svarer selv. Og det er jo faktisk at han påser nå at regelverket blir fulgt. Og konsekvensene av å begynne da innenfor en enkelt gruppe, innkjøp i det offentlige, og bryte et regelverk som da vi praktiserer i offentlig innkjøp. Det vil igjen bety håp at vi kan komme inn på en ny helseindustrimelding, næringspolitikk, behovet vi har for å skape arbeidsplass og vekst her i landet. Men dette var en replikk. Ja, vi kommer tilbake til Big Pharma vil ikke komme til å legge aktivitet til vårt land hvis ikke vi har spilleregler i forhold til innkjøp som andre land har. Men det Toppe peker på knyttet til hvordan hemmeligholdet kan redusere tilliten til, som vi trenger i hele beslutningskjeden, det er vel en nok så stor trussel, Kjerkol? Åpenhet er viktig, det tror jeg alle, også i dette panelet, er enige om. Og så er det å forhandle på vegne av alle pasientene i Norge med sikte på å oppnå best mulig pris, det er også viktig. Så det er ulike hensyn her som må vektes mot hverandre. Det vi i Arbeiderpartiet nok er litt kritisk til, det er at nesten alt legemiddelkjøp, ikke bare de dyreste medisinene som vi diskuterer og som beslutningsforum er rigget for å håndtere innfasninger, men nesten all legemiddelkjøp er unntatt offentlighet. At det nærmest har blitt regelen, det synes vi statsråden burde svare på. Men det er klart at ulike hensyn må veies opp imot hverandre, og Norge, vi er et lite land, vi er 5 millioner mennesker, vi er enda færre pasienter
når det snakker om noen av de aller dyreste medisinene. Og det klart at der i Arbeiderpartiet selvfølgelig opptatt av åpenhet. Men det aller viktigste at vi får en så god pris at vår fellesfinansierte helsetjeneste kan tilby disse legemidlene. For alternativet, det har vi sett omtalt i flere avisartikler i sommer på denne nye medisinen som Carita Bekkemellem omtaler, presisjonsmedisin, den som har en annen innretning, den som vi vet fungerer for noen, fordi at vi har mer kunnskap om genetikken hos den enkelte. Der ser vi nå at vår felles helsetjeneste ikke i stand til å støtte opp under bruken av de legemidlene. Og da blir alternativet å gå til private, og det en todeling av helsetjenesten som Arbeiderpartiet ikke kan stå og se på. Så der må det gjøres investeringer og nyorganisering, og det et arbeid som vi skulle ha vært godt i gang med. Det var mange utfordringer på en gang, Høie. Det var både åpne, hemmelighold, sosioøkonomiske og klassemessige ting. Jeg lurer på om du skal plukke en eller to voller som du har lyst til å ta ned, og så skal vi videre til Kreftforeningen. Jeg skal prøve på det. Altså, når det gjelder åpenhet, så selvfølgelig min holdning også at vi skal ha mest mulig åpenhet. Og jeg mener jo at gjennom at man har demokratisk behandling av prinsippen for prioritering, av systemet for prioritering, og har et beslutningsrom der også pasientene representert, gjør at man har mye mer åpenhet rundt dette nå enn det man hadde før dette. Da ble denne type beslutninger tatt mer eller mindre ulikt på ulike sykehus, og det var ingen åpenhet om dette. Så når det gjelder selve prisen, så er det klart at legemiddelindustrien må få ha muligheten til å forholde seg til de samme rammebetingelsene som alle annen industri. Så der forholder en seg til lov om offentlig anskaffelse, og det helt rimelig. Så det jo sånn at den en speciell situation på mye av de tingene vi snakker om nå, gjennom at vi har gitt legemiddelindustrien patenttid, nettopp for at de skal kunne ha monopol i en periode for å finansiere forskning og utvikling. Det kommer alle det gode internasjonalt. Skal vi da få rabatter som land, så må vi akseptere at prisen ikke blir offentlig. Jeg mener at hvis man hadde klart blitt enige internasjonalt om at det aksepterte vi ikke, så hadde det vært det beste. Men det kan ikke Norge gjøre alene. For hvis jeg som helseminister hadde sagt at mitt prinsipp er åpenhet, jeg aksepterer ikke hemmelighold av rabattene, så var det de norske pasientene som hadde betalt prisen for det. Det hadde ikke blitt Spinraza i Norge hvis ikke jeg hadde akseptert at de rabattene var hemmelige. For hvis rabattene var åpne, så ville for eksempel Danmark, som nå i en forhandlingssituasjon mot samme selskap, sett på hvilke rabatter Norge har, og så hadde de krevd det samme. Det vil ikke industrien akseptere. Det er en del som jeg er nødt til å ta en pragmatisk holdning til det, og da er det hensyn til pasienten som veier tyngst for min del. Ok, da er det replikk til Lerman, og så skal vi til Kreftforeningen. Ja, her er jeg enig med Bent Høie, faktisk, at akkurat der tror jeg det kommer pasienten til nytte at rabatten ikke er kjent, fordi at Norge er ganske standhaftig og har stått på prisen for å få det ned. Vi stod også på for å få det ned med å ringe legemiddelfirma ukentlig, men for å bare forsikre oss om at de forhandlet med sitt amerikanske moderselskap, for det var der bøygen var, at de måtte få dem til å skjønne at et rikt land som Norge, med så få pasienter, likevel skulle betale så lite. Eller lite i deres målestokk, for de har jo en annen, helt annen priskultur i USA. Så jeg tror nok at de ville ikke kunne, hadde det vært åpen, så ville de ikke kunne gitt den prisen, tror jeg, som det endte på til slutt her. Så der er jeg enig. Annelise Ryhl, det er mange ting som jeg vet at Kreftforeningen er opptatt av. Du kan få starte litt selv også, men jeg vil også veldig gjerne at, for jeg vet at dere har jobbet mye nettopp med den nye utviklingen mot mer persontilpasset medisin. Så hvis du starter ballet litt selv, så retter vi oss inn den veien. Ja, for at det jeg har lyst til å si for å helt konkret til det med åpenhet som er den diskusjonen her, så er det jo mange dilemmaer i det, og vi ønsker jo også mest mulig åpenhet, men vi ser jo av og til når vi kommer til enkeltsakene, og vi ser at det er enkeltpersoner og enkeltpasienter som kanskje får en medisin om behandling, eller kanskje ikke, avhengig av om man da har åpenhet rundt diskusjonene. Det er jo da det er vanskelig å si åpenhet for enhver pris. Så vi er jo veldig opptatt av å endre en del av beslutningsforum dit
dit hen at mye av prosessene, de andre prosessene også blir det mer åpenhet om. Mm. Og mitt poeng hvorfor vil vi ha åpenhet? Åpenhet er jo for å bevare tillit til helsevesenet vårt. Mm. Og det er jo det folk opptatt av. Og da de opptatt av åpenhet, men også mye annet. Ting må være forståelig. Og da har jeg lyst til å gripe fatt i det du begynte med å si, Øystein, når du snakker om prioriteringer. For det er riktig at det er ikke alle land som har hatt diskusjoner rundt prioriteringer, og som har forankret det sånn som vi har. Og vi skal være utrolig stolt av at vi har laget noen kriterier som er da pris, kost, alvorlighet og ressursbruk, nytte, som er omforent og som gjelder uansett diagnosegruppe. Først, ja. Nei, jeg vil gjerne prate litt til. Fordi mitt poeng er at så alle skjønner det med prioriteringer, og skjønner at disse elementene kan gjøre at du sier ja til noen ting og nei til noen ting, og da er det mer enn bare pris, for det er alle disse elementene. Der folk sliter, og det er derfor det er så utrolig mange diskusjoner hele tiden, og mye i media om dette, for dette gjelder jo bare ganske få pasienter innen vårt store helsevesen, er jo for at det er så vanskelig å skjønne hvorfor jeg er så veldig flink med disse prioriteringskriteriene, og er så kritisk, og hvor vi legger lista, når vi ser at på de fleste andre områdene, så har vi kostnader som ruller og går i langt større omfang, også til ting som vi vet ikke har dokumentert effekt, eller svært lite. Skulderoperasjoner, vi vet om du, i stedet for å ta det, så kunne du ta en annen type behandling, vil ha spart mye mer, hjemmedialyse i stedet for på sykehus. Du har blodtrykksmedisiner som koster lite per medisin, men vi bruker det i stort omfang over mange år. Folk er jo ikke dum. Folk ser alt dette. Og når du ser alt dette, så sier du, ok, hvis vi kan gjøre det og det og det som ikke er på alvorlige sykdommer eller i samme grad, hvorfor har vi så nitidige prioriteringer og dermed ikke tillate og bruke mer midler når det snakker om liv og død, og folk som nesten har gitt opp håpet, og står der at får du ikke denne medisin, så er det den sanne død. Det må Høyre få svare på. Ja. Det jeg jo helt enig i, og svaret på det er jo å breie ut prioriteringen. Det gjør vi jo nå, har vi jo et utvalg som jobber med hvordan skal vi operasjonalisere disse prinsippene også i hele primærhelsetjenesten, altså i kommunene, i helse- og omsorgstjenesten hos fastlegene. Samtidig så tar vi jo fatt i dette, for eksempel det gode eksempelet som du nevnte med skulder og knær. Vurderingen har jo vært at der har vi for mye, og nå kjører vi jo systematisk reduksjon på skulder- og knæoperasjoner i Norge, fordi at fysioterapi har bedre dokumentert effekt. Så det er ikke det at en ikke tar fatt i de nye områdene, og det er men det er et stort arbeid. Og så til persontilpasset medisin, for det er jeg helt enig. Dagens organisering og måten som vi tar beslutninger på, er ikke forberedt på det som er den neste utviklingen, nemlig at vi kommer til å få i mye større grad helt skreddersydd medisin. Og det betyr at en medisin som for eksempel er utviklet for behandling av noe, og som er godkjent der, kan allikevel ha effekt på en annen for eksempel type kreftform hos en enkelt pasient eller hos noen få pasienter. Derfor så har jeg nå gitt i oppdrag til helseregionene både å komme med et forslag til hvordan kan vi ta denne type beslutninger i møte med persontilpasset medisin, men også gitt oppdrag til sykehusene at de må bygge opp kapasitet, for eksempel på laboratoriet, testsiden, slik at den offentlige helsetjenesten i Norge faktisk kan møte denne utviklingen, for det er det som er det neste dilemmaet vi står om. For vi er også helt enige med Kjerkol at hvis ikke den offentlige helsetjenesten forbereder seg på dette, så vil de i Norge som har god økonomi, og det ser vi allerede en begynnende tendens til, kjøpe dette internasjonalt eller hos privat i Norge. Det er en utvikling som vi ikke ønsker, for i Norge så skal det være sånn at du betaler skatt etter evner, så skal du få helsetjenester etter behov, men med utgangspunkt i det som vi har blitt enige om i fellesskap skal være prioritert. Og akkurat det Høie sier nå, det vet jeg at Arbeiderpartiet kommer til å løpe etter han og minne han på morgen, middag og kveld, Kjerkol. Men er du enig i det liksom, hva skal jeg si, politiske beslutningslandskapet som helseministeren drar opp her, knyttet til persontilpasset medisin? Og så er det noe Arbeiderpartiet er enig i og vil støtte regjeringen på?
Jeg ble litt sånn når Bent Høie sa at folk må betale skatt etter evne, så ble jeg nesten litt forelsket. Så det får vi se hvor mye realiteter det er i det da. Det helseminister. Ja, i min filosofibok så tilhører det også en annen. Jeg har sagt lenge at det mye fornuftig mellom disse to partiene her. Vi har hatt utfordringer nok med forelsket regjeringen i det siste. Det er sant. Men hvis du likevel liksom legger følelsene litt i siden og kobler inn hjernen I Arbeiderpartiet vi fremmet et forslag i 2015 om en kraftfull satsing på persontilpasset medisin i vår felles helsetjeneste, den som er tilgjengelig for all uansett hva du har i lommeboka og hva din evne er til å betale skatt. Det ble nedstemt av regjeringspartiene og deres venner, men Bent Høie og regjeringen har en strategi for dette her som går fra 17 til 21. Men vi ser jo det i sommer med flere saker som omtaler store utfordringer med å få det her til, fordi at IKT-systemene mangler. Og så er det en stor diskusjon vi er nødt til å ta, for det at det prioriteringssystemet vi har nå, og det kom veldig godt fram i eksempelet med Spinraza også, så er det legemiddelprodusentene, altså industrien, som tar kostnadene med å dokumentere effekten. Og hvis det her skal ned på så små pasienter som det er snakk om her, det er jo den enkelte, det er din genetiske, det er svulsten din sin genetikk som avgjør om du har effekt av behandlingen, så blir det noe helt annet. Så det må vi diskutere politisk, gode statsråd. Hvordan skal dokumentasjonen foregå? Hvordan skal det her støttes opp med de informasjonssystemene, de datasystemene som helsetjenesten trenger? Og der er det store mangler. Det er jo på IKT-feltet at forventningene til en av verdens beste helsetjenester, som vi er så heldige å ha, krasjer mest for pasienten. Og der er det store utfordringer, og vi ser jo at Bent Høie bygger opp stort byråkrati, direktoratet for e-helse, der er det 400 årsverk, sist vi ba om å få en tallstørrelse på det. Det er store planer for gedigne digitale plattformer, mens behandlere ut i klinikken som opplever å ha en mulig måte å hjelpe den enkelte kreftpasient, ikke får systemene til å svare på behovet. Så her trengs det et løft, og vi burde ha startet når Arbeiderpartiet ville ha startet i 2015. Det var veldig overraskende at du mente det. Jyl, du vil inn, og så skal Høie få svare på utfordringen også. Ja, først vil jeg jo si til Bent at jeg er veldig glad for alle de tingene du ser dere gjøre, og det er jo også blant annet påtrykk fra oss og andre pasientgrupper, fordi det er viktig, og det er riktige steg. For vi må tenke annerledes når vi får mer og mer persontilpasset medisin. Og det er jo fantastisk at vi er kommet så langt i dette landet og i verden at med medisinsk revolusjon som gjør at vi skjønner mer og mer hvor unikt det enkelte menneske er, og hvordan vi skal klare å tolke hva slags medisiner som har effekt. Poenget er jo at vi ønsker ikke å gi medisin og behandling for så å finne ut hvem som har effekt det ikke. Drømmen er å komme dit at vi vet det på forhånd. Så det er bare de som vi vet kommer til å ha effekt av en behandling eller medisin som får den. Vi er ikke der. Men på den reisen så har jo også vi tenkt, og vårt forslag har jo vært at beslutningsforum, i stedet for å vente lenge på å ha nok dokumentasjon til at man sier at nå kan man ta denne medisinen ut i det offentlige, så ønsker vi at det skal skje tidligere, og så skal man da følge de pasientene som får medisin for å se hvem som har effekt eller ikke, altså en følgeforskning for å kunne dokumentere det og lære av hvordan man skal ta de analysene. Sånn at det systemet er under utvikling, og det finnes i andre land også. Det blir raskere, det blir bedre for de som venter og tror de dør på i ventetida, for du får tilgang til det, for du får det testet ut. Og så får man heller si at ok, nå har vi lært at det hadde ikke så god effekt allikevel, kutt det ut, kom med noe annet. Så det er i hvert fall en måte å
på denne reisen og svare ut en del av de store utfordringene som, som vi har I dag. Legemiddelindustrien enig I det, at en sånn type følgeforskning inn I beslutningsforum kunne vært en vei å gå? Ja, det viktige her, det handler om ressurser, og jeg tror vi liksom kaster litt blår I øya på pasientene og befolkningen vår, hvis at vi tror at Norge skal ta del I det fantastiske nye som persontilpasset medisin vil gi, hvis ikke vi villige til å snakke ressurser. Og den debatten vi hadde nettopp her nå, der vi hører at Stortinget skal gå tilbake til å være opptatt av pris på en pakke, I stedet for å ha kunnskap på hva utgiftene våre på ulike terapiområder, på den måten gjør store nasjonale prioriteringer. Det vil være et ansvarlig politisk lederskap. Vi har kreftregister I Norge som helt unik. Vi vet at de sliter med ressurser til å samle inn data, som gjør at vi kan få mer effektive beslutninger. Og det dyreste vi gjør I Norge I dag, det jo at vi behandler pasienter som ikke får effekt av våre legemidler. Og det vi snakker om her å samle kunnskap på en ny måte, som gjør at Siv Jensen vil bli fornøyd I fremtiden. Sånn at dette her jo en vinn-vinn-situasjon. Men Carita, nå hopper du litt, for du ba om en replikk, så jeg tenkte at du ville. Ja, det lov å prøve seg. Ja. Du flink til det. Men, ikke sant, ressursspørsmålet en ting, vi skal komme tilbake til den. Men vi snakket litt om beslutningsforum også. Og Høie, du vektlegger prosessen I beslutningsforum, og også kreftforeningen gjør jo det. Men I sommer, Høie, så la du fram forslag til endringer I dette, som flere pasientgrupper opplever at vil begrense innsynet og øke maktkonsentrasjonen. Kan ikke du si litt om det, Lerman? Ja, altså når det gjelder beslutningsforum så jeg også opptatt at det skal ha legitimitet, at det skal være legitimt som et organ I og med at de tar avgjørelser som går på liv og død for folk. Og det jo positivt at de har noe åpenhet, ikke om pris, men at de har nye metoder siden der de holder folk informert om prosessene som foregår. Det positivt, og det også positivt at vilkårene for prioritering, altså alvorlighet, nytte og ressursspørsmålet, at det lovfestes, så alle de tingene egentlig gode ting. Men det vi har sett, et problem for særlig sjeldne grupper, da, der medisinen alltid veldig dyr, og dokumentasjonen ofte liten for det få å forske på, vi ser at det er vanskelig å få gjennomslag, og det blir ikke noe lettere nå. Vi trodde kanskje vi gikk litt I bresjen for en sårbar gruppe, at andre som hadde sjeldne sykdommer da, også ville kunne dra nytte av den prosessen vi hadde. For dette folk som står mye alene med sykdommen sin, ikke engang spesialisthelsetjenesten vet så mye. Jeg fant diagnosen ved å google på nettet selv til sønnen min. Men det vi ser nå at de lovendringene som har kommet, og forskriftsendringene som har kommet til kjølvannet, kan virke som de nærmest sånn for å tette hullene. Man vil ikke ha noen ny Spinraza-sak. Og det skremmer meg litt, for det at det kom inn en del forskriftsendringer 1. januar, da kom det inn ved siden av disse tre vilkårene, så kom det inn en setning om at man kan også legge vekt på budsjettmessige konsekvenser. Og de som leder beslutningsforum jo nettopp direktørene for helseforetakene, som har ansvar for hvert sitt budsjett. Og når det plutselig legitimt å legge vekt på det, så kan det plutselig bli jokeren. Det jeg redd for, at man på en måte henger det på det, og så ser man ikke det store bildet, det man heller ikke så I vår sak med hva du kan spare med å ha en friskere befolkning. Så det ble jeg litt skremt av, og så ble jeg også litt skremt for det. De hadde fått oppdrag av Stortinget å lage, eller sørge for at de med sjeldne sykdommer fortsatt skulle ivaretas. Og da lagde de riktig nok en prioriteringsregel for de med små sykdommer som eller sjeldne grupper som var marginalt bedre enn andre. Men de satte samtidig gruppen ned, altså den regnes I dag som en sjelden sykdom hvis det 500 stykker I Norge som har den, en per 10.000. Men da gjorde man det med et pennestrøk til en per 100.000. Så det skulle altså ikke være mer enn 50 personer I Norge som hadde den, og det jo ikke så mange. Og det ble brukt I møte vi hadde med beslutningsforum, og da sa de, dere har jo ikke noen sjelden sykdom, for dere 60. For da var det kommet endring 1. januar, og det synes jeg var skremmende å se. Og så har du den høringen som kommer nå,
Og da ønsker det gis uttrykk for at man ikke gjør noen store endringer. Det egentlig en presisering. Det ikke noe endret rettstilstand, men det det. Altså, man uthuler pasientens rett til nødvendig helsehjelp veldig, for det at man legger inn en begrensning om at pasienten har rett til nødvendig helsehjelp, men bare innenfor det beslutningsforum sier at Norge skal finansiere. Og da har du plutselig tatt dette over til beslutningsforum. De blir jo på en måte et organ som både da, de skal nå gi regler om seg selv, så de blir lovgivende, og så skal de ta beslutning, så de blir utøvende, og jammen blir de ikke dømmende nå. For du har ikke noe ankemulighet derfra, ikke kan du ta til domstolen lenger. Og da minner jeg også om at vår gruppe, de som ikke fikk, de som ble 18 år i løpet av prosessen vi hadde, de har jo gått til søksmål nå mot staten, riktig nok på et annet grunnlag, men det, også, det virker som man her tetter alle skott for å hindre at en sånn type kampanje startet av noen Facebook-mødre igjen kan være med å utfordre beslutningsforum som system. Da. Jeg opphever det. Det er litt overraskende, kjenner jeg, at en statsråd fra Høyre opphever maktfordelingsprinsippet med et pennestrøk i løpet av en sommermåned. Men altså, drar du igjen stigen, og er det virkelig sånn at en regjering hvor du sitter i helseministerposten vil gå fra å tilby behandling for sjeldne sykdommer til bare superduperduper sjeldne? Nei, og det er mye av det som du sier som jeg selvfølgelig ikke er enig i fremstillingen av. For det første er det sånn at det med har gjort i lovforslaget, det jo å få, altså vi mener at når beslutningsforum og den måten å ta beslutninger på er blitt så sentralt, så er det et dilemma for meg som helseminister at det er i dag forankret i Stortinget gjennom en stortingsmelding, og så er det gitt som et oppdrag fra meg til helseregionene. Jeg mener at det er, nå er blitt en så vesentlig del at det også er riktig å forankre det lovmessig i Stortinget som en ordning. Rett og slett fordi at det er mye mer demokrati enn at det bare er som et enkelt oppdrag for en helseminister å rett nok forankre i Stortinget en stortingsmelding, men det gir større legitimitet hvis det er en del av lovforslaget. Så jobber vi nå med en strategi for sjeldne sykdommer, og i den sammenhengen så er et av diskusjonstema og dilemmaet er om vi skal beholde den norske definisjonen av sjeldne sykdommer, eller om vi skal gå inn på den felles europeiske definisjonen av sjeldne sykdommer. Og den beslutningen den har vi ikke tatt enda. Det er en av de vurderingene som har, og som også har et nær dialog med foreningen for sjeldne sykdommer om, og pasientene på. Så det er ikke riktig at det liksom er bare fjernet med et pennestrøk. Selvfølgelig er det ikke sånn at vi opphever maktfordelingsprinsippet. Tvert imot, det er det motsatte vi gjør. Vi fremmer et system som i dag egentlig bare forankrer i min beslutning i et oppdrag, og går til Stortinget og sier at dette er så viktig at den faktisk bør forankre det demokratisk i Stortinget. Mm. Vil dere støtte helseministeren på dette forslaget, Kjerkol og Toppe? Først, Kjerkol først. Jeg vil jo si at Stortinget gjorde en god jobb med å få løftet problemstillingen knyttet til sjeldne sykdommer, både i legemiddelmeldingen som ble behandlet for to eller tre år siden, hvis jeg ikke husker feil, og også det at man fikk den tilleggsutredningen i forkant av prioriteringsutvalget, var veldig viktig. Så vil jo vi behandle alle de saker som Bent Høie legger frem for oss, og se hva det er slags gode og mindre gode forslag, så det skal vi se på. Men det å rettsliggjøre den konstruksjonen man tidligere har sluttet seg til i en melding, pleier jo som regel å være grei skurring, men vi har ikke alle detaljene enda. Nå er jo det er jo umodent, sånn som jeg har forstått det, og vi pleier som regel ikke å debattere saken, for vi vet hva Bent mener om dem da. Toppe. Vi vil jo komme tilbake til det som er sendt ut på høring, men Senterpartiet har jo vært kritisk til slik som dagens beslutningsforum blir praktisert. Vi mener at det ikke skaper nødvendig legitimitet i befolkningen for de viktige beslutningene som blir tatt. Det ene er det med hemmelighold som vi har vært inne på. Det andre er at når det blir lagt rett ut til de fire regionale direktørene for landets fire regionale helseforetak, så blir det en enorm maktkonsentrasjon som ikke gjenspeiler den demokratiske prosessen som vi mener må til for et sånt organ. Når de samtidig sitter med ansvaret for budsjett i sine helseforetak, så er det jo ingen overraskelse at budsjettmessig
helsemessige konsekvenser blir tatt med i den vurderingen. Men det som på en måte er vi ser også som en uheldig konsekvens, det at beslutninger som blir gjort i beslutningsforum, det fører til skjulte prioriteringer på norske sykehus. Fordi at sykehusene får aldri tilsvarende penger som medisin koster. Og jeg har fått så mange tilbakemeldinger fra sykehusdirektører rundt omkring i landet, så å si, at på grunn av dyre medisiner som ikke er fullfinansiert, så er de nødt til å kutte andre plasser i sykehusene. Og tilbake til hva som var målet med hele beslutningsforum, nemlig å være med og lage legitime prioriteringer i det norske helsevesenet, så fører det altså til skjulte prioriteringer ute. Vi har levert forslag i Stortinget om å endre beslutningsforum, ta det vekk fra helseforetaket, ta det inn under et annet forvaltningsorgan, slik at gjør en beslutninger om dyremedisin eller beslutningsforum, så skal det føre til at Stortinget må løyve de pengene, slik at ikke de pengene må finnes ute i sykehusene, og som da går utover andre pasienter, og som ingen da snakker om. Øystein Mæland, dette er jo noe du kjenner deg igjen i, vet jeg, at det kommer sånne vedtak om nye medisiner, og så er det ikke, følger ikke penger med, eller i hvert fall ikke fullfinansiert. Hva slags type helt konkrete utslag får det? Nei, altså det er jo sånn når man driver et stort sykehus, altså mitt sykehus har ca. 9 milliarder kroner i årsbudsjett, og av det så er i hvert fall av ikke påvirkbare kostnader, så er ca. 80% personellkostnader. Og resten dreier seg jo om utstyr, medikamenter og reinvesteringer i diverse hjelpemidler man trenger. Og det er jo naturligvis slik at på alle disse områdene så øker jo kostnadene løpende, og det betyr at vi hele tiden må tenke effektivisering. Det tror jeg gjelder for absolutt alle sykehus, og har vært sånn i mannens minne, at man hele tiden må jobbe med det. Jo, men poenget er at legemiddelkostnadene er en del av dette. Og fra 2016 til 2017 så økte vel kostnadene for legemidler med cirka en halv milliard kroner for sykehusene totalt sett. Vi dekker 10% av Norges befolkning, så vi har omtrent en tiendel av det. Og det er klart at det er, som jeg også har sagt til NRK en anledning tidligere i år, at det er en form for effektiviseringskrav som ligger i det. Hvis vi skal klare å etterleve de beslutningene som beslutningsforum tar, så betyr det, hvis vi ikke skal komme underskudd, som da er en umulighet egentlig, så må vi effektivisere på andre områder. Jeg tror i liten grad det betyr at vi tar medisiner fra noen andre på sykehuset. Det er nok ikke sånn det fungerer, men det at dette inngår i den løpende arbeidet vi hele tiden driver med å effektivisere drift, og få til mest mulig, altså best mulig løsninger på personellbruk og alt det vi bruker på det, det er helt åpenbart. Og at dette er en bekymring for oss, det er jo også riktig. Og vi får jo kompensasjon, men vi får delvis kompensasjon. Så det er jo ikke sånn at alt dette kommer bare på sykehusets kasse, for å si det sånn. Men kompensasjonen er delvis, og derfor så er det et løpende effektiviseringskrav som ligger i denne utviklingen her. Beryl, når nye legemidler da blir godkjent, så skaper det helt opplagt en veldig forventning i den pasientgruppen som kanskje har ventet ganske lenge på det. Opplever dere meldinger fra deres grasrot, så å si, at det ikke går like, liksom, ja det er godkjent, men det er ikke egentlig et tilbud? Det er det også, og det går jo igjen på kunnskap. Altså, den enkle pasient er jo avhengig av at du har din behandler og lege som både er oppdatert på hva som finnes, hva som er i pipeline, hva som kan være aktuelt for deg. Og det vil jo selvfølgelig variere, for det er menneskelig. Men da er det jo viktig at hvordan har man system som kan gjøre at også pasienten kan selv finne informasjon om dette for å si at kan dette være nå er det kommet en medisin som kanskje kan ha effekt på meg. Og nå lages det jo system for det, men også at legene lettere kan få tilgang på det som måtte være der. Da er vi nesten over i en sånn big data-diskusjon og alt det. Men det som pasienter er opptatt av
är ju när det är beslutningsforum, det är ju denne detta med är det raskt nog eller inte. Men också det att vi blir ju aldrig bärare av sjeldne sjukdom till slut netto med denne persontilpassad medicin. Och det är ju det som är den stora utmaningen i samhället och då går det inte an att beslutningsforum blir ene rådne eller den modellen vi har idag funkar gott och då blir det mer ner på också den enkelte behandlande läge som må ta vurderinger ut fra hvordan du analyserer den pasienten du skal behandle. Og det gjør vi jo i dag i noe som heter unntaksbestemmelsen, hvor du kan gi medisin som enten ikke er godkjent, eller er for dyr av andre grunner, eller er i prosess. Det er bra. Utfordringen er jo hvordan skal vi få det til å bli likt for alle i landet, uavhengig av hvor du bor. Hvordan skal vi få alle, sånn at ikke, for i dag vet vi jo at det praktiseres veldig, veldig ulikt. Og dette, ja, Høie, du skal få ordet, men først vil jeg gjerne bare ta inn Kjerkol, fordi det har jo en lang rekke, både svært gode avisartikler, for å snakke om min egen bransje, og forskningsrapporter vist at det er, til tross for en veldig god intensjon fra Stortinget om at det skal være lik tilgang til helsetjenester over hele landet, og uavhengig av kjønn og klasse, så er det jo ikke sånn, er det vel, Kjerkol? Det er ikke sånn. Vi vet at det er geografiske forskjeller. Det krever et kontinuerlig fokus. Vi har noe som kalles helseatlas, kvalitetsregister, som forteller hvilken behandling de, hvilken metode, hvilken medisin, hvilken behandling de får i ulike deler av landet. Det er et effektivt og godt hjelpemiddel for å få bort det som vi kaller uønsket variasjon. Det er et annet ord for lik helsetjeneste til all. Det er et kjempeviktig arbeid. Men så er det det som vi er særlig opptatt av fra Arbeiderpartiets side, at det er forskjell utifra hvilken bakgrunn du har. Det er dokumentert igjen og igjen, senest i går, når Folkehelseinstituttet la fram en ny rapport om status i befolkningen. Vi vet det at alder, kjønn, utdanning, det har betydning for både hvordan du ivaretar helsa di selv, og hva slags helsehjelp du får når du møter helsetjenesten. Det må utjevnes. Og da tenker jeg at når vi snakker om beslutningsforum og de her vanskelige, veldig spissa problemstillingene, hvis ikke vi politikere på Stortinget tar jobben med klare rammer for prioritering, så blir det den enkelte behandler ut i klinikken og i mottaket som må gjøre prioritering. Det er et system vi ikke skal ha. Det vil være en uforholdsmessig stor byrde å legge på våre fagfolk, og det vil føre til større forskjeller. Så vi gjør jo ikke det her for at vi synes det er så innmari gøy. Men det er rett og slett for at den eneste måten å sikre en felles helsetjeneste for all, det er at vi prioriterer og at vi gjør det transparent og etter noen kriterier. Så må beslutningsforum utvikles. Det ble etablert i 2013. Nå har vi hatt en del erfaring med det, og det må også være en kontinuerlig prosess. Og det opplever jeg at det er ganske stor enighet om her. Dere snakker jo om det alle sammen, ikke sant? Hvordan morgendagens medisin vil stille andre krav til hvordan vi strukturerer disse prioriteringene og arbeider med det. Men Høie, jeg synes du fikk en så tydelig utfordring. Ja, men la oss bare høre hva Høie har å si om disse forskjellene som faktisk eksisterer da, i landet vårt, både knyttet til kjønn, klasse og geografi. Hva har du tenkt å gjøre med det egentlig? Ja, det er jo et stort dilemma. Den største forskjellen i Norge, det handler jo om mennesker med rus- og psykiske helseutfordringer. De har en forventet levetid som er 20 år kortere enn befolkningen ellers. Og det betyr at midt iblant oss så har vi kolleger, venner og familie som har en forventet levetid som er på nivå med det som du finner i de fattigste utviklingslandene. Så det er det som er den virkelige sosiale ulikheten i den norske helsetjenesten, og det som gjør meg veldig vondt er å se at en hovedårsak til det er ikke at for eksempel at mennesker med psykisk lidelse tar selvmord eller overdose, det er rett og slett at rusavhengighet tar overdose. Det som er hovedforklaringen er knyttet til at de faktisk ikke får den grunnleggende helsehjelpen for andre sykdommer, som kreft, som hjertekarsykdommer og så videre. Og det er jo grunnen til at jeg har vært veldig tydelig på prioriteringen av å bygge opp tilbud til mennesker med rusavhengighet og psykiske lidelser. Det er politisk ansvar, fordi alle de andre mekanismene som vi har i helsetjenesten, alt fra finansieringssystem til hva som gir prestisje, de dreier midlene mot de pasientgruppene som
som er store og som er på en måte der det også er mye medisin knyttet til. Så det er et politisk ansvar. Så men Høie, du pleier å svare rus og psykiatri når ja, men det er det som er sannheten. Og det skjer jo masse på rus- og psykisk helsefeltet, sånn at det er jo lett å forstå hvorfor du svarer det. Men det er jo det som er det grunnleggende problemet. Jeg aksepterer ikke at du sier dette på den måten, fordi jeg opplever all for ofte, når man diskuterer denne type spørsmål om sosial ulikhet, så bare hopper man raskt over rus og psykisk helse. Men det er det som faktisk er den største helseforskjellen i Norge, og det kommer jeg aldri til å slutte å svare, uansett om du vil hoppe raskt over. Det synes jeg ikke du skal slutte å svare, også fordi at Stortinget jo har gjort en jobb som, sånn at behandlingen av blant annet ruspasienter i dag er jo noe helt annet, at man har gått fra å faktisk se på helsebehov og ikke på kriminalisering eller liksom skambelagte delen av det. Så det, der har jo den norske politiske debatten endret seg i kvantesprang i løpet av ganske få år. Så jeg synes absolutt du skal snakke om det, men forskjeller i helsetjenester knyttet til geografi, klasse og kjønn handler jo om mer enn psykiatri og rus. Ja. Så hva har du tenkt å gjøre for å redusere forskjellene også knyttet til andre helseutfordringer? Ja, det er jo noe av det som Kjerkol var inne på. Sant? Vi har jo satt i gang dette med helseatlas. Nå får vi åpenhet om disse forskjellene. Og det som jeg opplever er at når vi setter fagmiljøene, for eksempel det kirurgiske miljøet sammen, til å lage helseatlas, sammenligne seg, få fram forskjell, og ser at ja, men denne forskjellen kan vi ikke forklare, for eksempel når det gjelder skulder- og kneoperasjoner, så er det noe som våre fagfolk tar på største alvor, og nå ser vi at nå reduserer en skulder- og kneoperasjoner, gir mer fysioterapi i stedet for. Fordi helsetjenesten og de som jobber der har et genuint ønske om alltid gjør det som er bra for pasienten. Så det er knyttet til variasjon, kort sagt. Når det gjelder sosiale ulikhet i helse, så er det en faktor som er hovedforklaringen, den viktigste forklaringen på ulikhet i helse i Norge, mellom de som har god økonomi og de som har dårlig økonomi, de som har lang utdanning og de som har kort utdanning, og det handler om tobakk. Derfor så gjorde jeg noe som ikke var veldig populært i egne rekker, men som jeg allikevel var veldig bestemt på å gjøre, nemlig komme med nye tiltak for å redusere attraktiviteten rundt tobakk i Norge med å innføre standardiserte tobakspakninger som det som liksom nå har vært i front internasjonalt i forhold til bekjempelse av tobakk. For det, tobaksbruk er fortsatt hovedforklaringen for ulikhet i helse mellom fattig og rik i Norge. Vi skal først bort på politiske kanten, så skal vi dra det tilbake til fag, fordi både Kjerkol og Toppe, dere har tegnet dere på nettopp dette med forskjeller i helse. Toppe først. Først, vi var jo inne på det med unntaksordningen som ikke fungerer. Jeg må knytte en kommentar til den, for den viser jo at det er store geografiske forskjeller på hvem som får og hvem som ikke får. Og det har jo vi tatt opp i Stortinget til spørsmål til Høie i 2016, 2017 og 2018. Og fremdeles så får vi tilbakemelding om at den blir praktisert på den måten. Så det er jo bare noe som jeg må henvise til Høie og rydde opp i, og det burde være mulig. Den andre... Ja, der nikker du Høie. Ja, altså, jeg har jo gitt et oppdrag nettopp knyttet til det, og fagdirektøren var jo senest ute i VG denne uka og bekreftet at det er et oppdrag som vil følge. Men så må jeg nok ta inn over seg utfordringen, for dette er en unntaksordning, og det ligger jo i sin natur at da er det unntakene. Og derfor så har jeg også vært veldig tydelig på at unntaksordningen, som også Annelise var inne på, den er ikke robust til å møte utviklingen for persontilpasset medisin. Det kommer ikke til å gå, og derfor er det jeg har gitt dette tilleggsoppdraget i juni. Toppe, videre. Det andre om sosiale ulikheter i helse, og at helse er ulikt fordelt, ja, det er vår største helsepolitiske utfordring. Men det er også, jeg vil også kritisere oss selv, fordi at vi sitter på Stortinget, og, altså ikke jeg da, men en del andre her, og skryter av hvem som nådde målet om å behandle 1 million flere pasienter først.
Hvor er fokuset? Jo, det er på pasienter, det er på pasientrettigheter. Skal vi få til altså, mer helse likt fordelt, så må vi forebygge. Og da skal vi ikke premiere hvem som blir pasienter. Det er det mye av politikken i Norge gjør i dag. Og hvis vi skal sørge for at ikke en får en overbehandling av skulderoperasjoner eller sånn og sånn, så kan vi godt gå inn på spesialisthelsetjenester og se på praksisen. Men aller mest så må vi styrke kommunehelsetjenester. Vi må styrke fastlegeordningen, som er en portåpner til spesialisthelsetjenester. Det er jo der vi må ha fokuset inn, og det har jo vært forsømt nå i løpet av mange år. Og det som har gjort det enda vanskeligere er jo at sykehusene er konsekvent, og som en konsekvens av samhandlingsreformen, skyver ansvaret over til kommunehelsetjenester uten at nødvendige ressurser følger med. Og der sitter de og skal gjøre disse prioriteringene og velge ut pasienter etter behov, og ikke etter hvem som på en måte lønner seg mest eller hvem som skriker høyest. Så der sitter ansvaret. Det er utrolig viktig at vi får det fokuset. Kjerkol og Bekkmellom. Det er bra at det gjøres kvalitetsarbeid i sykehusene sånn at vi får den beste behandlingen tilgjengelig overalt. Men det er jo akkurat som Kjersti Toppe sier, vi må jo gjøre mye mer for å kraftfullt forebygge sykdom. Og vi vet jo det at psykiske lidelser, muskel- og skjelettplager, alle de her ikke-smittsomme sykdommene, de kommer som en tsunami i hele Vesten. Det er Verdens helseorganisasjon som bruker det uttrykket. Det er flest som dør av det, og det kan kraftfullt forebygges. Der har regjeringen valgt å skille lag med stortingsflertallet på flere kraftfulle virkemidler. I vinter fikk vi flertall for en time fysisk aktivitet i skolen til alle barn. Vi vet også at det er flertall på Stortinget for å innføre et enkelt skolemåltid, få inn det å ha kunnskap om egen psykisk helse, for det er det her som er de store utgiftspostene, både over NAV-budsjettet og helsetjenesten. Det er det som gjør det vanskelig å stå i disse debattene, hvor liksom toppen på budsjettet til Øystein Mæland hopper opp og ned utifra hva beslutningsforum gjør av innfasing av nye legemidler. Det er en stor og viktig diskusjon. Og helt til slutt, det er veldig godt å høre at det går bra med sønnen din som har fått denne medisinen. Det er også mange barn som har lettere sykdommer, men det er sykdommer de skal leve med hele livet, og som ikke innebærer så mye plager. Barn med diabetes i Norge for eksempel, de har gått og ventet på å få slipp å stikkes i fingeren, få moderne tilgjengelig utstyr med sensorer, og når endelig det ble tatt inn av beslutningsforum, så har ikke leverandøren lenger kapasitet til å levere utstyret. Sant? Det går for sent. Så vi må også se på de brede kronikerne sine behov når vi snakker om prioritering i helsetjenesten. Det er jo dem som bruker helsetjenesten mest, som også bidrar til de største kostnadene. Det vet alle sykehusdirektører som klør seg i høvet hver gang det har vært stor debatt om et nytt legemiddel til kreftpasientene. Ja, vi skal høre. Vi skal over nettopp på dette med pengene. Høie, jeg lurer meg om du kan få være avventende bittelitt, fordi Bekkemellom legemiddelindustrien har jo, og du har tatt den rollen ofte og pekt på, hvor store potensielle innsparinger som ligger i at vi faktisk får løftet de mange. Og så pekte du på et tall i sted, som jeg har lyst til at du skal dvele litt mer med og fortelle litt mer om bakgrunnen til. Men det første, de store, store innsparingene, og hva faktisk en liten bedring av brei helse kan gi. Mm. Det er jo litt sånn som Toppe trakk opp her, da, at alt henger sammen med alt, og nå har vi jo diskutert veldig mye ansvaret som Øystein Mæland har for til sitt sykehus, men dette handler om mye mer. Og det vi jobber med i legemiddelindustrien, det er å prøve rett og slett å være en seriøs aktør for å være med og løse de store samfunnsutfordringene vi vil få på økte helseutgifter. Og det vi da ser, og Erna Solberg hadde jo en pressefrokost på tirsdagen, der hun trakk opp behovet for å få mer arbeidskraft, mer verdiskaping i vårt samfunn. Vi er rett og slett nødt til å ta noen nye grep.
Og da ser vi at hvis vi da klarer å få flere hender i arbeid, både når det gjelder rus og psykiatri, men alle av oss må rett og slett utfordres på hvordan har vi muligheten til å stå lenger i arbeid. Og da tror jeg at vi er nødt til å tenke litt nytt, og jeg tror at vi må begynne å se litt på tallene. Og min visjon jo at vi kanskje kunne ha sett litt på transportnæringen og hatt helsenæringens langtidsmelding, der vi fikk stabile, langsiktige rammebetingelser. Og vi snakker mye om sykehus, men jeg synes vi glemmer ofte de kompetente spesialistmiljøene, akademiske miljøer i Norge, som faktisk kanskje kan få litt mer tillit innenfor da et politisk rammebetingelsesområde som gjør at politikerne kan leve godt med det. Og vi har hatt mye diskusjoner på Arendalsuka om hva skal vår nye næring være, blant annet dette her med helsedata og helseregister. Og da ser jo vi har gjort da en egen rapport med Menon, og da ser vi at hvis vi bare klarer å bruke helsedataene våre bedre, 1% bedring vil kunne gi oss beløp som 14 milliarder. Sånn at når vi begynner liksom å se på tallene, og det er mange andre taller innenfor dette segmentet her, så vet vi jo at Mæland vil kunne da gi mer av den nye persontilpassede behandlingen. Vi har i dag forsøk med action, som har med action, som gjør det at du prøver noe den nye persontilpassede medisin. Det er flere profesjoner på sykehusene som er nødt til å jobbe sammen på en annen måte, og det er utfordrende. Og det, denne debatten handler jo litt om forventningene. For at forventningene til behandling handler jo om at det er ikke alle sykehusene våre som vil kunne gi behandling. Så skal jeg avslutte med en liten kort ting som jeg tegnet med til stad, og det er helseforetakene våre. For når vi diskuterer prioritering, så vil jeg si at diskuter er reformer i helsepolitikken, og ikke glem det. For det vi opplever nå på legemiddelfeltet, ja, vi får unntaksordninger, vi får ekspertpaneler, og vi får da, altså det er rett og slett klipp og lim litt innenfor et system som ikke er bærekraftig nok. Og når du har pasienter, nå skal jeg slutte, men når du har pasienter som vil flytte bostedskommune for å få behandling, da tenker jeg at det må være godt nok svar på at vi er nødt til å se på endringer i systemet, og der vil vi være med og gi innspill. Hei, ja, der fikk jeg. Ja. Ja, det er jo helt enig. Vi tar det siste først, og så kan vi dra opp det lærerettet etterpå. Går det an? Ja, altså det siste har jeg jo for så vidt svar på. Ja. Samt med jobb med forbedring av regler rundt inntaksordning, men det er ikke det som er svaret på den utfordringen. Det har jeg sagt flere ganger. Så når det gjelder helsenæring, så er vi jo helt enige i det, og derfor jobber jo meg og min kollega Torbjørn Risaksen som næringsminister nå med å lage den første helsenæringsmeldingen. Og det er jo rett og slett fordi at den svarer jo på det som er trukket opp av regjeringen som en hovedutfordring i den nye regjeringsplattformen, hvordan vi skal ha et bærekraftig velferdssamfunn i Norge. Og helsenæringen representerer på en måte et kinderegg i den sammenhengen, for det representerer både nye lønnsomme arbeidsplasser, det representerer nye løsninger på å finne bedre måter å gi befolkningen helse på, som er bærekraftig, samtidig som det også setter pasienten i større stand til å mestre sitt eget liv og være med i de viktige beslutningene om egen helse. Så der har vi fantastiske muligheter å knytte til helseregistret, som er helt åpenbart på mange av disse områder. Både når det gjelder persontilpasset medisin, som vi har vært inne på, det er unikt at vi har et kreftregister i Norge, det vi nå jobber med, nettopp hvordan skal de også kunne følge med på effekten av de ulike typene behandlingene, men også det å gi, det som er utfordringen vår, at vi har veldig mye helseregistre, helsedata i Norge, men det er for vanskelig tilgjengelig, både for de som ønsker å bruke det til å skape nye arbeidsplasser, men ikke minst også de som ønsker å forske. Og derfor har vi gått sammen nå med Kunnskapsdepartementet gjennom Forskningsrådet og bevilget penger til å bygge opp en helseanalyseplattform der denne type data vil være lett tilgjengelig for både næring og forskningsutvikling. Og jeg synes jo det er ganske unikt at for et par år siden når jeg var i USA, da var det riktig nok en annen president enn i dag, og han holdt, vicepresidenten hans holdt tale om hvordan de skulle satse på å finne løsninger på de ulike kreftgåtene, så sa vicepresident i den talen, som jeg var invitert til å ha på, så refererte vicepresident Biden til Norge 3 ganger, nettopp fordi de så at Norge har unike muligheter til å være med og bidra her gjennom vårt helsedata. Så det er jeg helt overbevist om at det er en del av fremtiden, både for helsetjenesten vår, men ikke minst for å skape nye lønnsomme arbeidsplasser. Kort kan du svare på, vil det komme en nasjonal helseplan, à la nasjonal transportplan, under deg som helseminister? Ja, det kommer en helsenæringsmelding som handler om nettopp det som Carita drog opp her, og som også
har hatt en veldig, altså en melding er ofte ikke har ikke veldig stor verdi i seg selv, men det er jo prosessen fram og oppfølgingen etterpå. Og prosessen med å lage denne meldingen har jo vært veldig god, fordi vi har hele veien gått hånd i hånd med næringen selv, og derfor er jeg helt overbevist om at vi begynner egentlig allerede å se effekten av det arbeidet selv før meldingen er lagt frem. Og det at Norge har en stor offentlig helsetjeneste, det må vi utnytte som et konkurransefortrinn, men da må vi også få en kulturendring i den offentlige helsetjenesten. De må se på private aktører som en nyttig samarbeidspartner, og ikke som noe som en bør holde en avlengdes avstand til. Anne-Lise Ryl, det helseministeren nå snakker om, nemlig oppbyggingen av en sånn helseanalyseplattform, hvor det må jo være musikk i kreftforeningens ører. Ja, ja. Det de snakker om nå er jo alle enige om, og på, i ulike varianter også det med helsenæring, som jo i Arendalsuka har vært oppe i mange debatter allerede. Og det er ikke så store uenigheten, hverken om ambisjoner om hva som må til. Og det er jo andre diskusjoner vi hadde her også, hvor vi ikke er så veldig uenige. Så det jeg egentlig står og filosoferer over nå, er jo... Kan du finne noe å krangle på? Ja, eller det er ikke å krangle, men vi er enige, men det er noen ting vi får dårlig til å rett og slett gjøre allikevel, for vi kan være enige i ting, men skjer det noen ting? Og da var det liksom to ting som jeg hengt meg opp i det som er sagt. Og det ene var jo på forebyggingssiden, for når vi snakker om hva vi har råd til dette samfunnet, så er det klart at jo mer vi klarer å unngå at folk blir syk, jo bedre er det, og da har vi virkelig råd til å bruke mye penger på de som er blitt syk. Og da er det tobakk, og da er det fysisk aktivitet og alle de tingene som vi også er veldig enige om, men hvor det allikevel går for lite penger. Mm. Vi har et stort potensial til å være mye tøffere i en del ting for å få tatt noen grep. Det så, savner jeg. Hva hadde du da gjort? Tøffe Anne-Lise, nåværende helseminister. Ja, jeg har gjort enda mer på tobakk. Jeg har kjørt opp priserne enda mye mer, gjort det mindre tilgjengelig, stoppet taxfree-butikkene ut på flyplassene og sørget for at vi hadde flyplasser som ikke måtte være finansiert av tobakk. Jeg ville gjort mye på kost og næring og fysisk aktivitet. Det er både en fysisk aktivitet i skolen, men også i arbeidsplassene. Hvordan tenker vi det? Altså, det er en haug med ting vi kan gjøre. Poenget er, det er et potensiale. Så det er ikke det hvor vi er enige eller ikke, men hva gjør vi og hvor bruker vi penger? Det er helseminister, du sier masse fornuftig, men det går så treigt. Mm. Det brukes for lite penger litt til det, og for lite kraft. Mm. Nei, jeg er ikke enig i at det går treigt, for på mange av disse områdene så har vi jo sett ganske store resultater. Vi fikk jo blant annet en rapport denne uke også, som jo viser noe av resultatene av at man har tatt forebygging på alvor, når vi ser den ganske betydelige nedgangen i diabetes 2. Som kom nå, det er jeg jo helt overbevist om. Det var veldig fint. Både den innsatsen som er gjort på dette området for det offentlige, men også i samarbeid med næringen. Sant? Det at bryggerinæringen har gjennomført en kraftig reduksjon og fått erstattet sukkerholdig brus med vann og ikke sukkerholdig brus, har jo hatt en ganske dramatisk betydning for reduksjonen av sukkerbruken i Norge. Det kommer til å se effekter av. Og derfor var jeg opptatt av å få nettopp et samarbeid. Jeg hadde ikke sagt dette her for at han skulle begynne med den lange detaljutredningen. Jeg skal bare overordnet for å si at på forebyggingsområdet så kan vi være enda tøffere på en del ting. Fordi klarer vi å gjøre noe der, så sparer vi den andre enn. Og da har du jo mer penger til Carita. Ja, men så var det andre hjertesukker min, som jeg synes er enda viktigere, som vi alle er enige, men vi ikke får helt til. Det er jo hvordan unngå sosial ulikhet, hvordan nå de som trenger det mest. Og det har vi snakket litt om, og vi er alle enige om det, men jeg ser jo hele tiden at det er veldig vanskelig. Nå de med flere sykdommer på en gang, de som er ikke så gode å bruke teknologi, de som ikke har klart å mestre livene sine så godt. Jeg har heller ikke svar, men jeg tenker vi må bruke mer tid på det. Skal vi virkelig ha et veldig godt helsevesen for alle i dette landet? Lerman, du tegnet... Du tegnet deg vel egentlig på kreftregistret, tror jeg, men vil du kaste deg inn i dette? Det passer bra egentlig med helse for alle og likhet i helsebehandlingen. Det er viktig for meg, så det vil jeg gjerne si noe om. Jeg så Beslutningsforum hadde det i sin årsrapport at de nevnte Spinraza-saken, og så sier de det er mer aksept og forståelse i samfunnet nå for at det må prioriteres. Og vi ser det er jo mer aksept blant både folk og presse. Vi fikk mesteparten av
lederne i avisene, altså Aftenposten, VG, Dagens Medisin, alle var mot å ha denne medisinen, Spinraza. Jo, alle var negative. Og ikke bare det, men det vi så også var at når folk er litt annerledes, så er folk mye mer villige til å prioritere dem vekk. Og da tenker jeg på allmennheten også, for det vedgår på en måte ikke deg. Disse er annerledes, de sitter kanskje i rullestol, eller ligger i rullestol, kan kanskje ikke spise, og er annerledes. Og det, vi kunne se det fra kommentarfeltene, sånn, kan de ikke bare la de dø av den type uttalser? Da? Og dette her, man skal, selvfølgelig kan man da oppnå mer aksept for å prioritere noen bort, men det skal man være veldig forsiktig med. Og når dette da kombinert kommer med at det er en høy pris for sjeldne sykdommer, fordi det er så lite marked, at det er alltid høy pris, da må man tenke at noen grupper må du skille ut, og kanskje ha et eget fond, eller sånn som noen andre land har, der du faktisk setter av noe mer penger. For det vil alltid, du vil alltid kunne begrunne det med budsjettkonsekvenser og si nei til sånne type grupper. Toppe. Nå var jo Stortinget veldig klar når vi behandlet prioriteringsmeldinger at for pasienter med sjeldne sykdommer, spesielt barn, så er det vilje til å bruke mer penger. Det var Stortinget tydelig på, og det er jo også det som beslutningsforum må rette seg etter. Og jeg synes det er veldig bra det du sier, for det med hvordan den alminnelige befolkningen også må ta inn over seg og deltar i debatten om prioriteringer, det er utrolig viktig, og det er jo bra hvis det nå har endret seg til det positive. Når det gjelder Spinraza spesielt, det eneste jeg reagerer på, det var at når vi vedtok prioriteringsmeldinger, så sa vi eksplisitt av en stor diskusjon om at alder ikke skulle være et krav som det skulle prioriteres dette. Da tenkte en kanskje mest på de eldre. Men akkurat denne saken er jo satt en aldersgrense på 18 år, og da mener jeg, det er stille i hvert fall spørsmålet om hvordan en i dette tilfellet kan gå inn og sette alder. For vårt poeng fra Stortingets side var jo at det, når et medikament ble akseptert, så skulle det gis til alle uavhengig av alder. Nå er det jo begrunnelse for det, men det er i hvert fall et spørsmål som vi har stilt oss. Og jeg kan jo forstå at de da over 18 år velger å gå til søksmål, fordi at signalene har jo vært noenlunde annerledes. Jeg skal ikke gå mer inn på det. Akkurat dette høye alderskriteriet over under 18 år, er det noe du kan si noe konkret på? Jeg vet at det ligger i beslutningsforumen, altså som Toppe sier, Stortinget var helt tydelig på at de ikke mente at alder skulle være avgjørende her. Men det er enige om at de ikke skal ha alder som et selvstendig kriterie i prioritering. Det som jo denne saken handler om er jo beslutningsforum sin vurdering av dokumentasjon av effekt for barn kontra dokumentasjon effekt på voksne. Nå er det en sak som ligger i rettssystemet, så derfor kommer ikke jeg til å gå mer inn på den problemstillingen her. Så er det jo sånn at jeg leste jo de samme lederne som deg. Jeg opplevde egentlig at det ikke var noen som sa at en ikke ønsket å ta i bruk Spinraza. Det var beslutningsforum. Disse lederne opplevde jeg sa ja. Det som det var en felles holdning hos mange om, det var at en ikke ville akseptere at industrien dikterte en pris som var urimelig høy. Og det var han i dette tilfellet. Og sett i lys av at dette faktisk er et legemiddel som er utviklet etter at pasientorganisasjoner har samlet inn penger, så er det kjøpt opp av et annet firma, og så setter han prisen på det nivået. Og det kommer jeg alltid til å være veldig tydelig på. Jeg kommer aldri til å akseptere at industrien ensidig får lov til å diktere priser. Vi skal ha forhandlinger, og heldigvis har vi kommet i den situasjonen at de aller, aller fleste sakene så blir vi enige. Finner en rimelig balanse i disse forholdene, så er det dessverre noen saker der det settes på spissen. Men jeg kommer aldri til å forlate prinsippet om at Norge kommer ikke til å la seg diktere av industrien når det gjelder priser, men jeg skal forhandle, nettopp fordi det gir oss mulighet til å hjelpe flere. Leivand, du skal få replikk, og så skal vi over på et litt tak. Ja, nei, jeg tenker at det som er viktig, tenker jeg, er å komme inn på et veldig tidlig tidspunkt med forhandlinger. Altså sykehuskjøp er de som forhandler, men de
var bak I kulissene veldig lenge, og sånn som jeg skjønte, hadde de veldig lite kontakt med legemiddelindustrien. Sånn at man ikke går hele metodevurderingen uten at det noen reelle forhandlinger, for da risikerer du at du får en sånn type, sånn som brystkreftsaken som går over 3 år, og nå som fortsetter å gå på Spinraza-saken for de over 18, ikke sant? At det varer og varer og varer. Og det må vi prøve å unngå, for det ikke til pasientens beste. Det en uttalingstaktikk som nådesløs. Da jeg kommer til deg, selvfølgelig enig, og det andre som vi jobber med nå, jo hvordan vi kan se om vi kan gå sammen flere land, spesielt I Norden, sånn at vi kan få felles prosesser på dette, og der må vi bidra enda bedre til gode beslutninger. Vi må komme tilbake til en stor og god debatt knyttet til legemiddelindustrien og disse selskapene, så jeg tror ikke vi skal gå hele nordiske veien nå. Men hvis vi går fra da disse enkeltbeslutningene I beslutningsforumet over på nettopp det store feltet, nemlig hvordan skape mer helse for alle, og egentlig et slags... Ja, det jo et kjennetegn som vi vet fra en lavpriskjede, men altså, mer igjen for pengene. Noen vil alltid kjøpe seg fri, Øystein Mæland, men som du peker på, hvis noen får for mye, så blir det mindre helse totalt sett. Ja, altså det, jeg har stått her, og nå har det vært mye som politisk debatt, så jeg har vært litt utenfor, men tenker sånn, det å holde fast I den grunnleggende som denne debatten egentlig dreier seg om, det jo en erkjennelse av at nye muligheter, nye behandlingsformer, nye medikamenter, medisinsk utvikling, øker med en takt som vi ikke vil kunne betale for. Ikke sant? Det det som tvinger oss inn I prioriteringsdiskusjonen. Vi må si nei til noe. Og da det viktig å ha gode kriterier å prioritere utifra. Og så det jo dette som du nå kommer inn på, ikke sant? At jeg tror ikke vi... Altså jeg jo opptatt av at vi skal ha et godt offentlig helsevesen som bygger, eller som tilbyr sin behandling, som godt dokumentert, og som fyller de kriteriene som omforent politisk. Men det hindrer jo ikke at noen vil kunne gå ut og kjøpe seg behandling for egne penger, som ikke tilbys I det offentlige. Det skjer allerede, og vi kan være bekymret for at det skjer I økende grad. Og vi kan, en bekymring knyttet til det jo at noe av den samfunnskontrakten som dreier seg om å betale skatt og få tjenester fra velferdssamfunnet, svekkes. Så derfor så det jo viktig at det offentlige I stand til å tilby virksom og god behandling løpende til alle som har behov for det. Men vi klarer nok aldri å komme dit at ikke enkeltpasienter også kan, vil, ønske å gå ut og kjøpe ting for sine egne penger. Det kan ikke være et selvstendig argument for at det offentlige skal tilby det samme. Det I hvert fall min holdning til det. Vi må klare å komme fram til beslutningene gjennom de organene og de systemene vi enige om. Også at hvis noen misfornøyd med det og ønsker noe mer, eller har mulighet til å kjøpe noe mer, så skal de få lov til å gjøre det, men det kan ikke være et selvstendig argument for at det offentlige skal løpe etter. Kjærkorn? Ja, det en stor utfordring. Det vil være private tilbud, men da må jo også prioriteringene fra politikerne styrke denne felles helsetjenesten som for all. Og det klart at vi diskuterer helsebudsjettet hvert eneste år og gjennom hele året. Men den ressursen vi må være mest, vi må forvalte klokest, det alle de som jobber I helsetjenesten. Alle spesialistene, alle leger, sykepleiere, helsefagarbeidere, alle de som utgjør tjenesten fra dag til dag. Og hvis man da veldig ivrig på å la private få lov til å etablere seg, offentlig finansiere den private behandlingen, sånn som denne regjeringen har vært opptatt av å gjøre gjennom ordningen fritt behandlingsvalg, ja, så opplever man da at man fragmenterer vår felles helsetjeneste, og at man kanskje taper kompetanse på sikt. Vi har en fantastisk ordning I Norge med fastlegene. Alle innbyggerne I Norge har sin lege. De spesialister, de I front. Og de ferdigbehandler 85% av pasientene I tjenesten, de ferdigbehandlet hos fastlegen. Og nå står vi I en situasjon hvor nye leger ikke ønsker å bli fastleger.
Det over 70% jenter på studiet. Det synes vi veldig positivt, i hvert fall jeg som jente. Men de ønsker ikke å bli fastleger, fordi at vi har fått godt dokumentert at fastlegerne de jobber for mye. De jobber, i snitt 55 timer i uka. Det koster for mye å kjøpe seg en praksis. Det rett og slett for mange oppgaver. Og Riksrevisjonen, som liksom det verktøyet vi har til å passe på ordningene, har jo også kikket på de henvisningene som går fra fastlege til spesialisthelsetjenesten, og kvaliteten på de henvisningene. For hvis vi skal klare å ha denne fellesfinansierte helsetjenesten, så må vi bruke pengene rett. Og dårlig kvalitet på henvisninger, da bruker vi penger feil. Da har vi åpnet en ventil. Dette en utfordring som vi ikke opplever at regjeringen har tatt på alvor. Og det også sånn at en av tre fastleger over 55 år. Sånn at dette vil ikke bære seg hvis man ikke gjør endringer. Og jeg har bare lyst helt til slutt, for jeg ser du synes at jeg har snakket lenge nå. Men du har jo mange elementer, så er det en annen svar også. Jeg vil bare si at de her fastlegene nå som går og opplever frustrasjon, som ikke føler at Bent Høie hører dem, de kan når som helst si fra seg det offentlige oppdraget og etablere et privat legekontor. Som de vil også gjøre. Ja, da taper pasientene. Pasientene som har hørt Bent Høie gjenta til det kjedsommelige, vil nå jeg si, pasientens helsetjeneste. Så det her må vi løse, og vi må løse det raskt. Helseminister Høie, setter du offentlig helse på... Driver du og setter offentlig helsetjeneste på årelating? Nei, definitivt ikke. Derfor er jeg veldig stolt over at jeg har klart å få gjennom og få prioritert en høyere vekst og bevilgning offentlig til pasientbehandling gjennom de 5 årene jeg har vært helseministeren i de foregående 8 årene når Arbeiderpartiet satt med ansvar. Og det viser jo at vi nettopp prioriterer helse. Og ordningen fritt behandlingsvalg, den bidrar jo nettopp til at offentlige godkjente private behandlingsinstitusjoner behandler pasienter på det offentliges regning, sånn at også pasienter som ikke har tjukk-lommebok har muligheten til å ha den valgfriheten, for eksempel innenfor psykisk helse, der mange pasienter er veldig opptatt av, og innenfor rus, og faktisk kunne velge noen institusjoner som de har tro på, som gir en behandling som de ikke kan få i det offentlige. Og jeg reagerer på hvis den type behandling, som er offentlig godkjent, bare skal være et tilbud til de som har en helseforsikring eller en tjukk lommabok. Når det gjelder fastlegene, så er jeg jo helt enig i at vi har en stor utfordring, både på rekrutteringssiden, på å beholde de som i ordningen. Derfor har vi iverksett et tripartssamarbeid med kommunene, med legeforeningen, som ble lagt ned under forrige regjering, som jeg har gjenopprettet, nettopp for at vi skal bli enige om å diskutere hva skal være de fremtidige løsningene for fastlegeordningen. Men i påvente av det, så har vi prioritert penger til rekruttering for fastlegene som kommunen nå endelig tar i bruk. Vi har prioritert mer penger til fastlegene gjennom det oppgjøret som var i år, der vi la 100 millioner ekstra på bordet utover vanlig lønnsvekst til fastlegene, nettopp fordi vi anerkjenner den alvorlige situasjonen. For jeg er helt enig i at fastlegeordningen er en bærebjelke i den norske helsetjenesten, og nå setter vi også ned for å ha gode diskusjoner med fastlegene om oppgavefordelingen mellom sykehus og fastlegene. Men Bent Høie, hvis alt er så suverent på stell som man får inntrykk av nå, hvorfor får du og helsedepartementet knusende kritikk fra Riksrevisjonen knyttet til samhandlingsreformen? Hvis alt hadde vært suverent på stell, da hadde ikke jeg vært helseminister, for da hadde jeg kjedet meg noe helt enormt. Det er masse utfordringer som er nødt til å løse. Det som jeg sier, det er at det ikke er sånn at, som noen prøver å fremstille som, at jeg bare sitter og ser på det og lar det skje. Tvert imot, vi er godt i gang med dette arbeidet. Og så er helse et område der det selvfølgelig alltid vil være, og alltid skal være, gode diskusjoner, fordi helse er det viktigste i livet vårt, og det skulle bare mangle om det ikke både var diskusjoner og uenighet på det området. Toppe, og så begynner vi å nærme oss landing, men her... Ja, du spurte spørsmålet nå, hvordan skaper mer helse for alle? Og helse blir jo ikke til i helsevesenet. Og det er en som heter Rudolf Virchow, som var sosialmedisinens grunnlegger, en lege i Tyskland på slutten av 1800-tallet, som sa at politikk er intet annet enn helse i stort. Altså at helse blir skapt i skole, gjennom skatt, gjennom arbeid og miljø. Andre politiske
prioriteringen det som vi har ansvar for her. Det er svaret på spørsmålet ditt. Det som vi skal gjøre i helsevesenet, det er jo først og fremst å unngå overbehandling, som er en stor trussel også internasjonalt, som også blir en trussel i Norge. Et finansieringssystem som ikke legger opp til overbehandling, som jeg mener det til dels gjør i dag, med innsatsstyrt finansiering, altså du får finansiert ut fra inngrep du gjør, og ikke for å la være å behandle. Det er jo håp. Antibiotika viste jo, den debatten som var, viste at det handler også om å lære opp befolkningen til å kunne om sin egen helse. Vi hadde ikke klart nedgangen i antibiotikabruk hvis ikke vi hadde fått en trygghet ute i befolkningen for at dette er ikke nødvendig. Det å ta medisin er faktisk dumt for både deg og miljøet. Og det må vi gjøre mer av også på andre felt, altså lære opp befolkningen til trygghet for egen helse og ikke bruke helsevesenet mer enn nødvendig. Det får rett og slett bli dagens siste ord. Vær din egen lege. Sånn har det blitt. Det var kloke ord, vil jeg si. Tusen takk til panelet. Tusen takk til dere fremmøtte. Og ta det med helsa. Takk.